kjerringa hun satte seg ved rocken sin og spenn. Og hør min kjære dotter, du vil finne deg en mann. Du blir gammel og grå, og om litt så skal du se at tida kuter fortere enn rocken min kan gå. Nei, eller skal et mannfolk få ødelagt mitt liv og raspe meg med skjeggstubb så det skrapa som en kniv. De skal skubbe og dra, det kan heller vara bra. Og jeg er sikker på at det er slik en kan få lungbetennelse da. Og kjæringa hun svara forstandig som hun var. En lyd nok tåler skjeggstubb ville ha med seg en kar. De har fakter og spill ifra morgen til kveld. Og kvinnfolka får ta imot og kanskje takke til. Ja, skjeggstubb skal jeg gå med på, men slette sitte mer. For underlæpa snus, det det verste som jeg ser. Jeg vil gjøre meg hard for slik snusing og skvar. Og jeg vet nå vel at bestmor mi var dotter på en gar. Ja, grin du for litt læpa snus, så skapa du deg sint. Så snur nok kar av ryggen åt deg fortere enn svitt. Men har fått seg en menn, det lett å bli venn. Og da tenker ikke etter om det smaker litt grann. Ja, jeg skal villig gå med på litt læpa snus iblant. Men jeg vil ikke tåle at den drekker seg på en kent. At den flyger etter meg når den på en snei. Og så jeg som har så lett for å bli endpust inn og kjei. Svense mora rocken sin og svarer så det gnell. Så får du sitta vagle som ei høne på en pell. Du bleik, du grå, men du setter deg på strå. Og så nå som det omtrent ikke finnes mennfolk mer å få. Å, mor mi, kjære mor mi, jeg bedreg deg her jeg sitt. Jeg vil nok gjerne gifte, så jeg har så visst gjort mitt. Om det var en å få, skulle jeg kjempe og slå. For at skjeggestubb og læpasnus og hembrent skulle bestå.